det dystre rommet. Det er et sted som jeg tror alle mennesker er inne i. Livet har en del ondskap i seg. Det er litt vondt. Life itself is never sort of walking on roses. I think it's important to engage with the dark side as well. I den musikken vi ofte driver med, så har vi brukt det rommet kanskje mer bevisst. Black metal har liksom ett budskap, og det er at mørket er bra. Det er noe ekstremt befriende med å på en måte bare koble på urkrafta og naturen i det, kaste av seg klærne og spytte blod i trynet på folk. Ondskap er det jo alt. Det er masse ondskap i autotune-musikk på P3 nå, liksom. Jeg synes det er mye ondere enn 99% av svart metall.